Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Borderlands. Jeg hadde veldig lyst til å spille noe mer Borderlands nå, jeg er egentlig litt syk, litt forkjøla. Men jeg hadde veldig lyst til å spille det her, så... Men vi får se hvor lenge stemmen min holder, og til å si det... Jeg er forkjøla, men det er på bedringens vei, men jeg kjenner fortsatt at det er i halsen. Det er der det ligger nå, i halsen og litt fortsatt i nesa. Men jeg kunne ikke vente til det her ble borte, så da ville jeg bare ta opp mer Borderlands. Veldig, vært veldig gira på å spille det spillet her i det siste. Har faktisk en annen savefil som jeg spiller med Roland. Som jeg spiller når ikke jeg tar opp, så jeg kunne for så vidt ha spilt der, men... Jeg hadde lyst til å fortsette på serien her nå. The information I've uncovered from my automated deciphering has me closing in on the location of this event. An event I believe to be the opening of the vault. Echo Recorder and I are not together anymore. But I wish you the best, and we remain friends, so that I can keep recording these messages. He agreed, because we need to complete what we set out to do, and document the intensive search for the mythic vault. It's not a myth. Stemmer du date av de der Ekko? Da er det dårlig utvalg når du må date en sånn elektrisk gjenstand, holdt jeg på å si. Og så har jeg da fått solgt litt våpen og sånt, som jeg hadde jo så jækla mange våpen. Ikke en SMG, jeg pleier å ha en av hver våpentype, og jeg fant ut at ikke jeg hadde SMG. Jeg hadde fire fucking assault rifles, så jeg ble kvitt to av de i hvert fall. Men jeg klarer ikke å bli kvitt den her, jeg synes den er så deilig, det er burst fire. Den er bare 36 damage, så jeg har en som er 106, så jeg burde gå for den i stedet. Men jeg skal teste den ut. Men jeg synes skuddet går litt sakte, og det er ikke like mye, jeg er ikke like effektiv med den, synes jeg. Men jeg skal teste den ut. Jeg stopper her, for jeg tror vi skal prate med denne Claptrappen, så vi gjør det. På et oppdrag, eller? But for your own protection, the area past this bridge has been designated a class A danger zone. Åja. My scans show that you may not pass. Ja. Perhaps... You would like to hear an accurate recounting of the local rocks I have scanned. Nei. I find them quite fascinating. Nei. See you next time. Nei, du kan ikke passere her, men kanskje jeg kan fortelle om min steinsamling. Nei, nå bare snudde jeg med en gang. Det gidder jeg ikke å høre om, ass. Og da fant jeg ut, jeg kikket litt igjennom noen av de tidligere Borderlands-videoene jeg lastet opp, når jeg livestreamet og sånt nå. Og da... Er det visst i level 35 jeg har vært når jeg har fullført spillet cirka, så vi har fortsatt litt igjen. Det kommer til et punkt hvor jeg husker at det var ganske... at vi begynner å nærme oss slutten. Veldig masse insekter og drit her i hvert fall, det er helt sikkert. Må rygge frem og tilbake og håper at jeg blir kvitt av alt sammen, der ja. Så vi har en del side missions og sånt nå. Jeg vurderte jo egentlig å bare kjøre på med main mission, men jeg har lyst til å ta side mission også. What the fuck? Det står at du prater, men jeg hører ikke noe. Ok, jeg tror ikke det er meningen, men... Der ja! Sometimes I wish I had never been given this assignment. I never come to Pandora. Dahl has asked me to leave. The transmission said it's time to go. Everyone has left, except the criminals who they've let loose. They won't be my friends. I had decided to return, as Dahl has ordered, but then I found something. I think it's the key to the vault. It proves the vault is real, and that it's here on Pandora and that it can be mine. I also learned that, by my calculations, this is the 100th anniversary of the last vault within half a year of Pandora. If I leave now, I will never make it back in time. Maybe it's coming. Dæven, det skjoldet mitt forsvant fort. Dette får teste ut i våpen jeg har. Det er en... Det var sniperen, ja. Test ut denne. Neida, nei, den er bra, den her. Feel it!
Bitch. Der ja. Day 653. Today is my birthday. I've been alone for an incalculable amount of time. A convict accidentally crossed over into my encampment this morning, and I... Det forsvinner. Day 653. Today is my birthday. I've been alone for an incalculable amount of time. A convict accidentally crossed over into my encampment this morning, and I allowed him to look about before I shot him in the back several times. I was immediately filled with regret upon doing this, because the human contact, no matter how awkward, would have been nice. I've decided his name was Leslie, and he had a troubled childhood where people would make fun of him for having a girl's name. And the torment eventually led Leslie to a life of crime and debauchery. There was a tattoo on his bum that looked not unlike the name Patricia. Might have imagined the tattoo. The experience compelled me to move the vault key fragment I found so that it can be safe. It's extremely important, so I've given it to the man known as Crazy Earl. He's not crazy. He doesn't like people. The vault key will be safe with him. I also gave him my underwear. Okay. Day 654. I seem to be unable to leave camp anymore. I've collected all of the information I need to be able to find the vault. I'm overcome with terror and instantaneous paralyzation upon any attempt to leave my confines. I believe I have some kind of psychosis. Whatever it is, I'm a prisoner of my own jail, and I will not be able to find anything without help from an outside party. I will put out feelers to see if I can get someone on this block to grant me assistance. Perhaps I can send an off-world message to attract some vault hunters. Some company would be lovely. Ja, virker som en veldig... Tennis ganske ensom, ja. Definitivt. Skal vi se, vi har flere oppdrag her. Vi tar og gjør de før vi leverer inn. Vi der vi ikke sant? Hist, ja. Jæklig masse ting vi skal samle og drite. Ok, den inn der. Åja, det Nei, husker jeg det her, ja? Oi, ups. Jeg har lappen, altså. Jeg stemmer, inn her. Her det ganske mange jævler, ja! Get your red! Skal jeg bare leite rundt, tror jeg? Tror det. Der ja, der var det en, to. Nei, en. Shotgun! To. Åtte er den. Vi ser, vi har plukket opp et par... vi har en sånn til regen-våpen også, som litt interessant. 140 damage, det var mer enn den jeg har, men den explosive da. Men jeg burde gå for det som har mest damage, var det ikke... Ja, ganger to, nei, vi tar det som har mest damage. Jeg tror det det som best å gå for. Det rett og slett. Pistol, fire... Jeg bruker ikke så ofte pistol her, så nei. Skal ligge rundt i området her, alt sammen egentlig. Eller var det kanskje to her og to på den andre siden? Det kan også hende. Det tror jeg faktisk. To der, og så to innenfor her igjen. Og her skal det være folk. Oh shit! Kan jeg bruke Bloodwing på det der? Oh damn! Holy shit, holy shit. Damn. Oh god. Det var... burde kanskje ta fram den der RPG-en min. Lett å treffe med den akkurat da. Jeg traff foran. Skulle vært bedre sikte på den. Bruk sniperen i stedet kanskje. Eller Ridian-våpne.
synes jeg traff med en kule, hvertfall. Faen, er det på seriøst bare to skudd? Tre, ja. Faen, ass. Den der var dritt. Bruker feil våpen også, ja. Feil sniper. Der. Det var den, hvertfall. Åh, oh, der. Det er skummelt, det. Åh! Oh. Satan. Ok. Jeg er faktisk litt usikker på om det er her jeg skal være, for å være helt ærlig. Jeg tror kanskje ikke at de er her inne, så jeg kan ikke huske at jeg har gjort noe særlig. Og det er flere fucking turreter her, ja. Det er en sånn der greie vi skal gjennom der borte. Å, faen! Jeg tror ikke det er her jeg skal være. Jeg vet ikke oppe. Ok, nei, vi stikker herfra. Det er ikke her jeg skal være. Sorry for å... holdt jeg på å si. Jeg er langt vekk. Jeg er på vei ut. Hva var de siste to delene? Ah, kom igjen da. Vi skal være i det området her et eller annet sted. Jeg kan kikke her ned da, men jeg tror ikke det er noe her nede. Nei. Åh. Åh ja, åh, ok. Det er ikke så bra. Oi. Der kom osten frem, ja. Deilig. Det er ikke meningen at jeg skal lukke opp der igjen. Ok, hvor er resten av delene da, tro? Jeg husker ikke det, vet du. Nei, husker jeg ikke. Fant en her nede, en oppå her. Trodde at det var noe her borte. Men det ser ikke sånn ut. Her borte der, hoppet klarer jeg ikke. Jeg vet ikke at jeg skal opp på den her, er det det? Nei. Det kan ikke stemme. Kanskje de var helt innenfor der? Nå åpner jeg jo her da, så... Jeg trodde at det var noe inne i de røra her, men... Det var det heller ikke. Ingen av de droppet av det heller. Spånet jo fiender så fort jeg trykte på det greiene her da. Jeg kan ikke trykke på det igjen heller. Dammit! Her kom du opp på hvertfall. Der var det en, ja. Det er i det området her, vet du. Nei. Fant vi en til, hvertfall. Sjekke alle de stolpene.
trodde at det var noe inne i de røra der, men det var det ikke, rett og slett. Åh, der vet du. Jeg ser en. Sånn. Jesus, det var... Ja, vi fant det til slutt, hvertfall. Det var... Ja, nei, jeg vet ikke hva jeg skal si til det. Skal vi se, det var det oppdraget. Og så var det å brenne noe greier. Oh. Og når jeg spiller det her igjen, så frister det egentlig å spille Tales from the Borderlands også. Telltale spiller fra... Borderlands spiller fra Telltale. Det blir jeg faktisk også lage et full playthrough på, men jeg får nesten se. Jeg sa vel når jeg... Når jeg snakket om det tidligere, så sa jeg at jeg skulle spille det og lage et full serie på det når de kom ut med en sesong 2. Men nå når Telltale har gått til Dundas, så kommer de nok sikkert ikke til å gjøre det. Men det er ganske sikkert. Så vi får se om jeg kommer til å lage en full serie på det. Det er jo, hver episode er jo faen meg nesten 3 timer lang. Så da må jeg i så fall dele opp i deler. Og playthroughet på hver episode. Så ikke så mye da for langt. Åh, ok. Plutselig ble de, ja. Andre siden der. Ok. Get lost! Jeg er på vei rundt her, ja. Så det går bra. Burden. Ganske lang distanse mellom hver av de, i hvert fall. Kommer en jævla psycho her også. Splatt. Psycho-familien, jo. Neida, det er ikke tid for å leke nå. Whee! Nei, så selv om jeg får kjøre da, så kjente jeg at jeg var nødt til å... Jeg hadde lyst til å ta opp mer Borderlands. Jeg har jo ganske mye opptak nå faktisk på harddisken. I det jeg tar opp det her nå, så jeg var ikke nødt til det. Jeg kunne ha ventet at jeg hadde blitt bra igjen, men jeg hadde så lyst til å ta opp et eller annet nå, kjente jeg. Så da ble det det. Da kan vi for så vidt levere inn disse oppdragene, for nå har vi fullført alle oppdragene i det området her. De skal leveres litt, eller alle disse oppdragene skal leveres på samme sted i hvert fall. Det er ikke så langt unna heller. Så det gjør vi. Kommer vi oss opp der, det gjør vi. Sorry. Shotgun, 53x7. Den har ikke like mye damage. Den er bare bedre accuracy. Nei. Health boost er ganske bra på den da. Og det ble jo ganske fort bort etter skjoldet mitt, så jeg tror faktisk jeg skal gjøre det. Bytte ut den med den. Jeg har health regeneration. På den. Selv om det er deilig at det er very quick health regeneration, så synes jeg som sagt skjoldet mitt ble borte veldig fort, men jeg hadde det skjoldet, så det er sikkert ikke bra nok, det skjoldet.